Se på lagen som kommer här i sort och vitt. Det är Odd, det är lager. Odd Fan TV på Intility efter 1-0 mot Vålinga, yes! Vegard. Deilig! Det var deilig! Ja, det var deilig. Ja. Spesielt mot Fagmo. Ja, ja. Det var deilig. Ja. Nå var det, hvem var det som på en måte imponerte deg ut på her da? Var det Leopold som står som en mur her? Som var ja. Banens beste liksom, eller? Ja. Mm. Det er konge også. Ja. Mm. Og du står jo her, rett bak oss her nå, med Odd-fansen og så Leopold bare noen få meter foran dere. Altså, ja. Altså, hva er det å se de redningene på så nært hold da? Det var veldig gøy, og det var veldig morsomt, ikke? Mm. Mm. Og nå er det rett oppe på tabellen? Ja. Ja, det hvor, er det. Og hvor langt skal vi opp da? Langt opp. Ja. Ja, vi går for det. Ja. Bare hyggelig.